Hei sann, sveisann. Jeg sitter nå på parkeringsplassen hos kjæresten og venter på å få kjøre hjem til Pia. Fordi jeg har jo glemt i går når jeg rydda ut av Hyundaien, når vi skulle da hente den nye bilen. Så rydda jeg jo ut av den selvfølgelig. Men jeg glemte jo å ta med ting ut igjen, så jeg sitter her nå uten isskrape. Og det var jo selvfølgelig da is på vinduene, så jeg må bare kjøre på full varme, og så må jeg bare kjøre vindusviskeren over et par ganger. Og så håper jeg at det hjelper den. Det begynner å hjelpe veldig nå, så snart så kan jeg kjøre av gårde. Men jeg vil bare at vinduene mine skal være helt isfrie før jeg kjører, for det er det tryggeste, og jeg har ikke lyst til å risikere å krasje eller noe sånt, bare fordi at jeg var litt utålmodig. Så vi venter et par minutter til, og så tror jeg det faktisk er greit. Men da skal jeg i hvert fall hjem til Pia og være litt sammen med henne før hun begynner på jobb, og før jeg skal på jobb i dag. God morgen! Vi har nettopp filmet en mat på lørdag-video som kommer i morgen. Det er derfor vi ikke har vist dere hvordan vi har lagd frokosten, fordi at det kommer i videoen i morgen, og da er det litt sånn redundant å vise dere to ganger, fant vi ut. Men jeg skal jo vise dere hva vi skal spise. Vi skal vise og spise dere. Nei da! Vi skal vise og spise den wrappen her med stekt egg, røka laks, spinat, tomat og sopp. Så se på videoen i morgen, for det ser veldig godt ut. Det er litt dårligere plass til vloggingen akkurat i forsett her, pluss at jeg får noen sånne prikker på meg som ser ut som jeg har fått skikkelig svarte kviser, men det er bare skygger, altså. Pluss at Halvors har skygger også, da. Ja, ja. I dag er siste dagen som pesketarianere. Jep. Altså, det har ikke vært noe, holdt jeg på å si, vanskeligere skråstrek enklere uke det her, egentlig. Nei. Jeg tror fortsatt det at den vanskeligste uka er foran oss neste uke, som veganere. Det blir jo litt forandring også, da. Ja, det blir litt forandringer i dagene vi skal være der, fordi at Guro reiser på politikk. På ferie på torsdagen, så vi må få filmet den videoen før hun drar, for hun kommer jo ikke hjem før på søndag, så vi kommer til å leve som veganere fra søndag til onsdag, så det blir en dag mindre, men altså sånn må man gjøre, for vi kan ikke vente, altså jeg vet ikke når jeg er hjemme på søndag. Nei, pluss at vi må jo på en måte bare tilpasse dette her utifra hvordan livene våre ser ut for øyeblikket, eller på en måte når man skal gjøre det. Ja, man kan argumentere at de burde ha planlagt litt bedre og så begynt før, men så skjer ikke. Der er ikke vi. Nei, hun kjenner dere også. Så det blir sånn her den gangen her. Jeg vet vi har fått spørsmål om vi kan prøve en sånn laktosefri uke en gang også. Det får bli til neste år, for nå er vi fullboka. Alt av videoer forresten av november er planlagt. Desember er planlagt. Desember blir jo på en måte julerelaterte videoer, så derfor så blir det jo på en måte litt vanskelig å... Det eneste faste som kommer der er liksom disse unboxing-videoene og favorittene våre, for det er jo etter jul. Ja. Så det tels ikke uansett. Men vi kan gjerne prøve det en gang til neste år. Absolutt. Vi synes det her faktisk er litt spennende, og det er litt gøy å prøve også. Selv om det er noen dager som jeg merker at jeg gleder meg litt til vi er ferdige, men det er mest fordi at... Why are we stopping? Fordi at du må inn der, Guro. Så derfor are we stopping. Men hvorfor kjører ikke du den veien da? Ja, for jeg glemmer jo at det er stengt. Ja, men dude, det er stengt der. Nei? Du skal ned der likevel, da? Ja, det er klart det. Ja, men det kan hende at det så ut som du kan kjøre ned der, da. Men du kan kjøre ned der, men så må du inn og så rundt uansett. Ja. Så ja da, men da kjører vi ned her. Hva snakker vi om? For tingen er at, og jeg og Guro har snakket om det her, og vi kommer til å snakke om disse bloggserievideoene også, men vi skal prøve å fortsette å ha på en måte en dag i uka der vi spiser fisk, en dag i uka der vi ikke spiser kjøtt, altså fortsette sånne ting, for det er jo ikke det at det er negativt, det er bare at det er ikke vår matlivsstil, eller hva man skal kalle det. Vi har sikkert hatt dager hvor vi ikke har spist kjøtt før, men vi bare tenker ikke over det.
så jeg har veldig lyst til å fortsette med det. Jeg kommer nok ikke til å bli vegetarianer, og det har Nei. Ikke noe med at jeg er for dyreplageri eller for sånne ting. Det har bare noe med det at det her er det jeg er vant til, og det sånn jeg har lyst til å leve, da. Man sier som Tyler Oakley, hva er det han sier? You be you. Nei, you do you, sier han. You do you and I do me, eller et eller annet. Man må respektere hverandres matkosthold og matrutiner. Akkurat, man må respektere hverandre religion eller ikke religion eller sånne ting. Så må man respektere hvordan folk har lyst til å spise. Det er helt opp til hver enkelt. Men vi er helt for å prøve ut og gjøre sånn som vi har gjort nå, for det har vært veldig gøy. Jeg har fått helt dilla på denne CD-en av Olly Murs som heter 24 Hours. Det er så mange fine sanger, og de er skikkelig catchy, og sjekk ut den CD-en hvis dere har Spotify eller noe sånt. For den var utrolig bra. Ja. Og så har vi også poteter. Skal vi da ha mandelpoteter? Jeg vet ikke, det står 10 poser poteter, så jeg antar at vi har mandelpoteter hvis de har det. Ok. Og grønnkål, da har vi glemt å gullerøtter. Har vi klart å få med oss noen ting av det som skulle med? Så hvis du finner det, pose poteter, grønnkål og en liten pose gulrøtter, da tar du et sånt brett, ikke sant? Mm-hmm. Og så skal jeg fikse grovbrød og skjære opp det og sånn. Ja. Den er gøy. Ok, 6 egg, mm-hmm. 1 pose poteter, yep. 1 pakke rugsbrød, det har jeg tatt, 5 melk, mm-hmm. grønnkål, mm-hmm. liten pose gulrøtter, yep. grovbrød, Jopp. Engangskluter gif. Mm-hmm. 2 pakker dursita-tomater. Jeg har ikke tatt det. Jo, jeg har tatt det. Okay. Også kaffekapsler har jeg tatt. Mm-hmm. En rød paprika har jeg tatt. 3 kiwi. Ja. 4 clementini. Ja. 3 bananer. Ja. Druer har jeg tatt. Mm-hmm. Toalettpapir, tørkerull har jeg tatt. Frosne ting. 1 liter apelsinjus. Ja. 2 esker makreltomat, ja. En pakke svisker og en aprikoser, ja. Da trenger vi frosne blåbær, jordbær, bringebær og skogsbær. Vi har vært på Rema og handlet, og tenkte jeg skulle vise dere bare sånn litt, for vi har handlet inn litt til ting. Vi har handlet inn litt til neste uke, med tanke på at vi skal være veganere. Så vi har kjøpt grønnkål. Det her er utrolig godt å ha i suppe, for eksempel. Eller du kan ha det i salat. Det er mye man kan gjøre med det, så vi tenkte vi skulle lage noe med det. Det var 25 kroner for 2 mango på Rema, noe som er utrolig bra tilbud. Så vi har kjøpt det, så vi har det til mellommåltid. Så har vi kjøpt noen nøtter som vi skal ha til mellommåltid. Vi har kjøpt inn avokado, aspargistopper. Jeg er egentlig ikke veldig glad i aspargis, men jeg har lyst til å prøve det en gang til, bare gi det en sjanse til. Og så kjøpte vi cranberry juice til Guro, eller tranebær som det også heter, for det er noe Guro drikker. Så da var det ikke så veldig mye vi kjøpte da, men jeg tenkte vi kunne... Du kan si hvorfor han tikker det. Ja, Guro har fått urinveisinfeksjon, tror så, vi. Tror vi. Så derfor drikker hun det, for det står på nettet at skal hjelpe. Ja, vi står det på internett. Så jeg sluker sånn der. Yes. Det er ikke noe godt, men Nei. Jeg gjør det. Varm sånn er sikkert i hvert fall ikke noe godt, men nå hadde jeg ikke... Jeg fikk bare drikke i ett glass... Fikk jeg... Nei, jeg tok kanskje resten i dag. Ikke spør meg engang. Det husker ikke jeg. Men, det stod 2 glass om dagen. Okay. Det har jeg ikke fått i dag, så da... Men farm kommer jo til å være... I know. Men jeg har også satt den der multivitamin-greien, for det var syrlig jus som tydeligvis skulle hjelpe. Okay. Eller syrlig drikke. Og det var da drikke med mye C-vitamin, og det tror jeg det er i den. Og sammen med appelsinjus, for jeg drakk en kopp med appelsinjus på jobben i dag. Ok. Er det godt kaldt, da? Det her? Ja. Nei, det er ikke godt noen av gangen, egentlig. Nei, var det verre varmt da? Nei. Nei. Smakte så å si likt, egentlig. Da holder vi på å lage middag i den kjelen her. Så koker vi litt pasta. Det her er pasta som vi har kjøpt på Home & Cottage. Den pastaen her er helt uten egg og sånne ting, så den kan vi faktisk spise også når vi er vegan. Woohoo! I wokpanna eller stekpanna her, så driver jeg og steker litt scampi i litt olje. Så skal jeg ha hvitløk oppi der, men hvitløk brenner seg veldig lett, så derfor venter jeg litt med den. Og oppi her så lager jeg en fløtesaus, og da har jeg fløte, pepper, chilipulver, paprika, oregano, og litt løkpulver, og litt balsamicoedik oppi her. Så skal den varmes, og så må jeg smake den til, la seg om det blir noe, for det er noe jeg lager sånn helt av meg selv, så jeg vet jo aldri om det blir noe bra.
Da er middagen ferdig. Så jeg håper dette her blir like godt som det kanskje ser ut. Jeg synes det ser godt ut i hvert fall. Da sier vi natta. Tusen takk for i dag. Dette var siste dagen som pesketarianere. Så nå gjør vi oss klare til å begynne som veganere på søndag. Ja. Plutselig så stod jeg stille på hvilken dag det var i dag. Men... Good night! Ok. I dag er det fredag, ja. Så vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag i morgen, og en flott helg. Natta! Natta! Skal du ikke...